Ja, ja. Ja. Allt gott. Ja, ja. Du röter ut där. Jag lavar på det. Ja. Han är affärsmäklare i Malmö. Abba på det var förskål. Jo. Ja, var så ja. Så Bjarne och Inge och alltså blev hundra här och var sista pappa. Akkurat. Jag visste det var Malla. Ja. Hej. Ja, vi skulle jag kom på. Ja. Ja, då stannar det här var arre med svärmar och andra folk. Ja. Det här var arre med svärmar och andra. Ja, det här var klockan 8. Där vi går så där börjar vi tog och så vi för min svärm klockan 2. Ja. Så det är så.
Nästa gång boyt. Jag ställer väl på mig på jag var inte jag glad där. Jag var inte jag skulle väl få nu. Jag skulle få det gång. Då kom det kanske bara in där så fast. Ja, det är. Jag ställer väl så man. Du får in där så fast det bitar det. Ja. Ja, vad säger det? Du vet ju ungefär det kan man få. Ja, det är det. Och på sånne, det kostar ju åkara forskning att lägga lånar under åkara nuvarande samhälle. Jag går så möter mig inte stryk av höjmon, men kan det vara värde för jag luggar det sig. Och det är minnesvärde att känligt tecken om. Men kvar skulle vi ta lajta. Kvar kan hjälpa oss och kvar är åkara själv att finna. Jo själv är Kristus. Det är så nätt som vi inte skilja, och vi först, så standar vi undrande spårning. Hver varst du? Hvor komst du åkom ikke til hjelper, da neien rakte? Hvor løyte til Jesu etter hæsum? Gaterna til åkom kunne være så nekvar, og spårningene stinga seg ut. Men just da er det at Kristus kommer til åkara og sier vi åkom, «Hav du godt test, og fælt ikke ut». Utan til tøgnen tøv, jo sier utan ditt olje, ela høyra hvor der, meg fægir du varst der. Utan til der
Stafestor som dråpe ur lufsens havet, voksteren av markene, og lujmanna hava avgjøvingar enn viværande lukko og sommarsens ljós og løtur. Ljós gjørdes miskur, gleden gjørdes haknur, og sorgen sette mark og i middelen og vær. Første ommarsk middelen luiv og deia, marsk middelen ljós og miskur, gongur skapare himmels og gjerrar. Da er svinningar Faroese og i båtsvannlukko og i havsbøll. Og to sorgbundna sal, to hvers løy så løgt, at hun ber tjøkken skummelian der, til velløse avmål, til en pyna av søgt, brostestrongur som åtsin til spel, vær oppspentur og brennur en eia ter, etter grat, etter svølles av nått. Hygg ta opp. Hygg ta opp fjøtlene. Kongeren her, misser han sina veie, så mått. Vi kvart luive nian brekkene. Her er ikke alltid lagt og anfall. Vi kvart heva vi møtrak fjør og sund, og vittlast og i mjørskanon. Øysene ta og i skuimingene Guds hånd aløydande. Gengi og i dimundølun, åndje i øktest, tog tuvarsvimmer, tog stavur og tog kjeppur, tog ukane. Hva sorgen ikke øyer av vera prætika borskur, Ljóar vittnesbúrur dara kristnu livande sannur allan vegin hann loyur, allan vegin Herren beloyur. Og i Herrens trygg og håndun ljósen jöst, og i Herrens håndun vera vi båren tjögnum viskre, inn og i Guds underfulla ljós. Herr Kristus sjálfur lampa og stjernum, Guds underfulle og evige himmel, lete signingssyna koma til skjøntar langt av jørene. Kan og nøver en gløymas i brøstabatt her. Aldri må batt gløyme her. Hygg, og i hende møynar til tekna over her. Sal hetta og nok fyrir te. Så vil jeg til resten av prætikene til dere var vanlig. O du sorbunda sal, du kors liv så lagt, at ber tjøknun skuiglian vel. Du håndar seg om Rostens strångor som har sin spel.
hendur mun allan ver. Søvnar og svíningar i færre sjøvnen til verre nekvar, og har mest likna oppgjøkna æren. Ein av tungaste løtene i Norrøtjon var i desember 2013, der i trutjerbater Faroese sjøvnen, ein av skærre, ein av kone og ein av svíne. 6 svíningar Faroese enda dagen, og søvnar nekvar hvordan det avvirka i bygdena byarna 18. Ole Jakobsen skriver i Vikskift sosialt eisning om en særlig hending som rakte Svínoy i 1936, og som eisning minner okken av vi ikke kjenna framtiden. Johannes Avadle og Thomas Jakobsen, begge svíningar, hadde vært i havn av samfunnsmøten, og her er Johannes med annet tale og sagt i årene. Øyte visst at av neste samfunnsmøten vil ikke vi støtt her av liv. Lute visste Johannes at han skulle være mittel torra første affæra, for mye den etter, den 1. desember, før tar Bayer atter til Svínoyar ved Britain's Pride, der hendte jeg vannlukka og tar Bayer trukna. Hauas som minnesvärden et minne om svíningar som hører sjøvn. Jeg kan begynne ved å si at dette her øke som minnesvärden stender om. Dette en gava fra Amalie Justinesen. Amalie, hun mistet mannen i en båtsvallukke i den 4. juli i 1944. Og i påskavikene i 2014 har vel allmenne fonder hilden opp i lærerhusene, og endamålet vi tog i fonden til å være lykkes som å finne ut av hvordan AHO motiverer til at røysa og minnesvære her ute i Svínoy. I svíningar som var farlige av vandet. Og til å være rettelig nett folk var møtt til dette her fonden, så det var en grønn avmelding om at her var undertøkket til å fære under disse her verskapene. Verstein der, fortrøst du i nei og våa. Verstein der, verstein av stund du sen. Fægir mur, han man jo ödlun råa. Kvui skal hans vatna vøttasten. Han som fægir synd og hjärsta hevor, kvarja stund, kvann ja vi kvar stig. När mun har skal sorg og glädje tjevor, ja av full og nöje. Jeg får så å takke folkene i Svínoy for at jeg har vist meg kan høyre og til å anlite at dette med oppi henter, at evne henter minnesværen i deg som fjæren i vannlukke i Svínoy, senest det trutjar øltene. Fra byrjan fikk jeg frugjær teimer, og minnesværen har alle tøyene vært jævlig og åpen for min homendom. Selv om det ikke just har vært sibondene, men heldur hava lia noen mer alternativum bekku. Skjøtt hoksa i sjálvandi havet, som hever givet okkom føringon som ekk, men så sannelig eisne tidsi. Tilfær og skap av minnesværen skulle tillegges først ørum, for at underbytja horsjøvna hav og vatten. Og tilfæret blei så spekkelpolera stål, som tamt og i rundar formar, kan så ikke ut som vatten, og som speklar bei himmel og jør og alt her i middelen. Den grønnelige skapet av minnesværen en døgtråpe, som oftast hast bøn og tullja av nåtten. Etla kanskje en sommarnatt som nottar døg. Hesen døgtråpen så myndalig at tala, lagt rundt sjøvneikon, og ligger nu overståre vir bønnen. Og tar vi hinta nærri av honom, så kom til han ansvel være i døgtråpen, en dråpe i lufsens heve, eller kanskje tar. Speklingarna og om gera at han høyler heimer leter seg opp ut rundt av staden.
en vattensfera, kunne man kanskje sagt. Særlig skap kommer til skjøntar i stalen, en fevnande vankur, bilder og båren gjennom føreskom bate, eller hva nå leder seg opp for de einstæver. Innan list kallas et hotek land art av enskap. Og ta hever landsleie og omkvarve på en tøyande løyklot, sammen ved listene. Og til det som galdande her. Dropi og lufsens heve ligger av en luktlund tøye i bygdene, i bøylingen ute av bø og i bergsøyne. Lendi så avvidgjør som mulig, for å styrke kontrastene i midten til hemmelige, og så etter fremmande likam, og jeg kommer litt her. Og jeg skal ta han nær vil vera, nødja jobb vil nødjunde i sjø. Hversta sorg og sturan han vil vera, han som øytur bæge kraft og Det enda kommer fram av en salm og halkebok, som jeg alltid høskar til høver til det som etter munnen tidsje høskar ser vi alt Dropin og lufsens heve, og det som alltid at han omboer. Og til salmer 16:8, som lovar, vervet med som eknast av en tøyn, fjell med og i vantjaskokka tøynen. Takk for det. Minnes steinren væren og platinar til fortelja søyna søver og djeva okkom føre at hoksa atteretter og frametter, òsni innetter. Tøy vit hvor ønstakur parter av öllun hesun og skilskapet vi onkran og fløyre. Og så gjerne hitt allmänt menneskjansliga til som henter og kan henta. Öll at syster gledenar sorgen kjemmer av vitjan. Menkan gjever hon ikkje bo av seg. Dropin og i livsins heve ligger her avmyntavur og i vevnene hinne grønne. Og så en regndråpe, døgdråpe, ja, et tar. Så løsner som listamævene sier, og et overvakset tar. Og jeg forteller fra sorgene, og i mengene større enn årfallust. Og jeg vet ikke år, valtar tøgg og kvirra. Øysene uimyntar minnesmerke vondjen, som han sier, fuglavondjen, og øysene uimyntar fralse. Hinn sirkjande vilde sloppe bortur, men som fjøtravur og i bjore. Vilde latt seg flåje, men okken var atla vera av gjørne. Ønglavongren staurur og kan fjell okken, trøsta og djeva løyvsmeld. Vi atra kea ut undan vondjennom, kun vi færa til verska og hjelpa øren. God djev okken her visdom og råd. Angel grunar, leier han med av. Vøtnon stilla, lytter han med nå. Gøska han som biskup, fylja moine lai. Vi slukon hira, og i sakne ai. Og vi kan sorg, aldri det og nå. Kan
Så syns jag att vi i första vers. Vad struje ändar. Vad struje ändar.